Er dette på stedet? Dette en bar og en restaurant? Ja, er det ikke meg å bo inn her? Nei, du kommer ikke inn her. Er det din hundrelapp som ligger der? Er det din? Dette en meget fin vin. Hva dette på vina? Går han å drikke så gammel vina? Så smaker denne her, riktig om han smaker på den. Men, hei, du, bartender, ta og... Se! Det gikk fint han å drikke den der. Er dette din sigar når jeg røyker på den? Han ryker fint da! Åh, oh, deilig sigar da! Dette sigaren til han som sitter der borte. Er du interessert til å smake på den sigaren? Du kan lukte på den. Går av å ete den, tror du? Er det riktig av meg å ete den? Hvordan smaker den da? Var litt varm. Er det biff? Er det biff? Hvorfor tar du så små biter? Går han å ta hele en smale, vet du? Lik fint av å ete den jeg betet. Hvorfor har du hånda opp under skjørtet på hodet? Kan jeg gjøre det? Jeg kjenner jeg floppen det her. Oi, oi, oi! Det er jo av pels der, jo! Visste du at du hadde pels der? Hva er dette for noe? Hva kan du gjøre med denne? Hva går an å gjøre med denne? Er du fisk? Er du laks? Går an for meg å stappe det fiskehuet ned i kaka hvis at fisken har løst på kake? Er det galt av meg å gjøre det da? Åh, det var deg. Åh, ja, men... Er det den? Vil du ha den nå? Smake. Har du fått nok kake nå? Har du lyst på noe annet? Eller vil du ha mer kake? Nå forsvinner du. Nå vil ikke jeg se det her mer. Nå forsvinner du en gang for alle. Oi, det røyker jo. Er det din pels? Vil du ha den igjen? Vær så god. Er dette din lommebok? Er det riktig av meg å ta den?